Jeg begynner alltid dagen med en kopp Coffee Zero. Det smaker godt. Det gjør dagen min mye, mye lettere. Jeg startet på Coffee Zero for å gå ned i vekt etter en lang sykdomsperiode. Prøvde mye forskjellig, men Coffee Zero var den som ga meg resultater. Søtsuget er borte. Jeg har mer overskudd til å bevege meg mer og gå lengre turer. Og tatt av 20 kilo. Jeg har fått mer glede og er sosial. Med jobb og fullt hus er det deilig å ha mer energi. Den ene koppen om morgenen gir meg kontroll på hva jeg spiser resten av dagen. Nå føler jeg meg mye bedre.